Nå tenkte jeg at vi skulle prate om noe som jeg vet at du interesserer deg veldig sterkt for. Hva som skjer på forskningsfronten når det gjelder kartlegging? Ja, det er veldig interessert i det, men andre ting også da, for så vidt. Men på forskningsfronten så det veldig mange parallelle prosesser som går nå. For det første så kommer jo det med droner og satellitter og sånn inn i mye sterkere grad, og det et ønske om, skal vi si, å ta i bruk den nye teknologien. Så der skjer det veldig mye, og der jobber vi veldig mye. Så vi har et samarbeid med geofag ved Universitetet i Oslo, så vi samarbeider om den bruken av en drone og lidar og forskjellige instrumenter som kan kanskje hjelpe oss i å automatisere prosessen litt mer. Men så, som sagt, så jo fortsatt det meste av naturtypekartleggingen i Norge jo feltbasert, at man sender ut folk. Og der det også mye interessant forskning som pågår. Blant annet så jobber vi mye med å sjekke kvaliteten og på de kartene som lages, og det viktig fordi det forskjellige interesser knyttet til ulike arealer, og de kan stille spørsmålstegn ved kartene, og det å få til, skal vi si, en konsistent og homogen kartserie, det viktig, og da må man jobbe sammen og for å finne ut hvordan man skal jobbe sammen, og hvordan man skal på en måte sette opp kartleggingsregler og sånn på en god måte, så at kartene blir konsistente. Det krever en del nybrottsarbeid. Fordi i Norge så har på en måte kartlegging vært regnet som et praktisk arbeidsverktøy. Ja. Det har ikke vært så mye forskning knyttet til det tidligere. Okay. Det mye mindre enn så det nå de siste årene at det å komme mer på banen da, eller? Ja, jeg vil si det. Det har blitt et sterkere element nå de siste 10-15 årene, at man har liksom begynt å forske, eller lage på en måte kartlegging som et eget forskningsfelt. Da. I noen land så har det vært det fra før av, men i Norge så det litt liten tradisjon for det. Det har vært ansett mer som et praktisk hjelpemiddel for å, skal vi si, lage et informasjonsgrunnlag for forvaltninga når det gjelder beslutninger om natur. Men de siste årene så har vi begynt å forske og gjøre mer eksperimenter innenfor kartlegging også. Skal du gjøre noen eksperimenter den feltsesongen som står foran oss nå da? Absolutt. Ja. Vi skal ut og teste i hvor stor grad tida du har tilgjengelig påvirker kvaliteten i kartet. Så det blir veldig interessant, for det klart har du dårlig tid, så kan man jo i hvert fall tenke seg at kartene blir dårligere enn hvis man har god tid. Så det skal vi gjøre en test på i sommer, og da har vi med oss 20 kartleggere som skal kartlegge et område, og de får samme tida til disposisjon, men de får litt forskjellige areal. Noen får bitte små arealer å kartlegge, og noen får kjempestore arealer, og så skal vi se hvordan det påvirker kvaliteten, kort og godt, i kartene. Det kan jo tenke seg at det vil være lettere å få mer konsistente kart hvis man har litt bedre tid ute. Det kan hende at man blir flinkere til å få bestemt riktig naturtype, eller at kartene at avgrensingene og kartfigurene, altså de polygonene hvor naturtypene ligger inne i, at de blir bedre kartlagt hvis man har litt bedre tid. Men det ikke nødvendigvis sånn. Det kan være erfaringsavhengig, og det kan være litt forskjeller i hvilket økosystem man i. Kanskje dette lettere at man trenger kortere tid i myr enn det man trenger i skog, for eksempel. Det vet vi veldig lite om, da. Ja, det skal jeg ta et eksperiment på nå. Det skal vi eksperimentere med i sommer. Kort og godt, så... Og så det jo selvfølgelig forskning knyttet til naturtypene som, altså inndelingen av systemet også. Vi har jo etter hvert fått mer kunnskap om økologien, så det foregår jo mye forskning også på selve systemet, og derfor så kan du si, det har jo vært en utvikling. Vi hadde en NIN-versjon 1 som jeg tror kom i 2009, og så kom NIN-versjon 2 i 2015. Og så kom jo NIN-versjon 3 nå senere i år. Og det klart det fordi vi har funnet ut nye ting om naturen og om inndelingen, hvordan vi best kan på en måte representere naturen gjennom systemet.